drømmen min, det var å gjøre Kim om sommeren.
folkens, men det er jo ikke så ille. Vi sitter fremdeles på en leiemaskin. 2-tons Volvo kjører om igjen med 2000 timer på tallet. Vi er i siste fasen til denne jobben nå, som har vært den største og vanskeligste jobben jeg noen gang har utført. Nå er vi ferdige med å legge ned røret og alt, så nå skal vi bare... Det er så langt inn, folkens. Nå skal vi bare pusse på. Vi bare groplanerer. De skal prate på. De vet ikke om de skal ha jord her eller ikke, men det er uansett ikke noe jeg har. De vet ikke om de skal ha matjord her eller ikke, men det er noe uansett ikke noe jeg har skal gjøre. Jeg skal bare finpusse opp at og planere opp at sånn at det er ok. Personlig så hadde jeg vel litt tid å kaste bort pengene mine på matjord, tror jeg. Gras og veks, om du så her, nesten bare sand, den, så men det er et byfenomen, den der matjorda. Jeg har også dalplenen min på slik jord som dette. Så det er opp til hver enkel person, da. Jeg sier det nok noen ganger at dropp matjorda liksom, og så noen på sier de, jeg må jo ha perdiplen. Nei, da sier jeg, så er gras og så kommer det gras og på en måned. Så får vi, men jeg legger meg opp, jeg kan bare si hva jeg mener, og hvis folk vil ha matjord, så får folk matjord. Som sagt, siste uka på denne jobben nå. Det er dessverre tirsdag i dag. Jeg var opptatt både søndag og i går. Jeg begynte søndag og fikk forespurt om jeg kunne grave en liten grøft med verslemaskinen min. 1000 kilosen. Kinamaskinen. Ja, se, det kan jeg da gjøre. Det var vel noen 12-13 meter lang grøft da. Jeg tenkte det er jo fort gjort. På en time og to, men det var litt mer det som så da. Det var jo full oppvattbygging til kloak, vi grov opp og pukke grøfta, og så la vi kloakrør, og så la vi mer pukk, og så la vi isolasjon, og så helje, det var jeg som gjorde det, og så la vi jord, og så la vi trekke jordingskabel og tuse, kobberkabel. Da har vi vel vært noen klager og klager på for dårlig jording der, tror jeg. Så da gjorde jeg det samtidig, og da gikk jo søndagen og noe til mandagen, da, så da ble det ikke til at jeg dro hit. Jeg tror ikke at jeg trenger fri, jeg også. Jeg vil gjerne ha to dager fri i løpet av uka. Jeg jobber full tidsjobb, så jeg vil gjerne ha et par dager fri i løpet av uka. Det regner i dag, dessverre. Litt jælja ser ut som, det er litt bløtt i bakken. Men vi får til dette, for det er vi. Det er som med alle mulige andre små gravmaskiner, vet du. Sitter du rolig, så er du ikke effektiv her. Det vil si at du må stå ganske plant da. Så nå så er det mye rugging i maskinen som er unødvendig, men det blir litt mer borti en større maskinen enn det gjør jeg lite av sånn som jeg har. Jeg vet ikke om.
Vi er nå i et øyeblikk. Vi er nå i oktober. Snart midten til oktober, vet du, og jeg har på meg opp. Og jeg er 3 uker forsinka. Så jeg har hatt 3 uker med gravvang, rett og slett. Før snøen kan komme opp. Og vi ser hvordan det går. Vi gikk ifra 2 til 1. Dessverre, og da blir det store forsinkelser på absolutt alt du skal gjøre. Så jeg driver alene på denne jobben og et par andre relativt store jobber. Så da går jeg forsiktig med veggen da. En dust. Hardstopp skal vi ikke ha. Skal vi prøve å få med oss disse steina opp. Det var den, ja.
i helvete da.
klokka er halv 11, og Kimmeren har skikkelig... Har en begynner å få en skallebank fra helvete. Det blir gøy.